Da skal slaget om Nord-Norge avgjøres her på Brenna Skyte Arena. Kongelaget har skutt ferdig, og vi ser vår kameramann komme seg på plass inne på standplassen. I bildet så ser vi en smilende og blid Fred Gaute Årsanøy, og Fred Gaute, han er den som lå som nummer 16 i etter innledende skyting. Før vi starter med anvisninga, så tar vi jo med at det er Lars Edvard Dalsbø som leder. Han har 340 poeng. Og Fred Gaute Årsanøy, du har innledningsvis 241 poeng. Bør skyte til 100 for å kunne kanskje klatre på lista. Kan skyte til 99, men da må du også ha 6 innertiere for å komme likt med Lars Edvard Dalsbø. Og da bør du tenke at du bør i hvert fall ha 7 innertiere for å kunne ta ledelsen. Vi skal få opp også skiva vi til Fred Gaute på vår monitor. Der kom den fram, og vi er klar for å starte med anvisning. Og Fred Gaute Årsanøy, han starter med en 10,4. Så får han en 10,6. Og en 10,7. Det lover bra for Fred Gaute det her. Så blir det 10,4. Og så blir det 10,5. Og så kommer det en 9,1 på Fred Gaute. Da må du ha tiere resten, og du bør også ha 3 innertiere som minimum for å komme likt. Helst vi 4 innertiere her, sånn at du kan gå alene i tet. Starte med 10,6. Da holder det mål. Og en ny 10,6. Og så blir det en 10,4. Da må du i innertiden på det siste, Fred Gaute, skal du kunne komme likt med Lars Edvard Dalsbø. Og det blir en 10,6. 99 poeng. 340 poeng. Og 6 innertreff. Da ligger du og Lars Edvard Dalsbø likt i sammendraget på nordnorske mesterskap. På skive nummer 17, der har vi Torunn Hogstad fra Lakseldal. Har utgangspunktet 241 poeng. Og Torunn, du er nødt til å skyte til 99 poeng med minimum 6 innertiere for å ligge likt med Fred Gaute og Lars Edvard. Men så skal vi også følge med Torunn Hogstad, for du er også med å skyte om prinsessetitelen her på nordnorske mesterskapet. Den som leder kampen om prinsesse, det er Heidi Rungli Heimdal fra Storfjord, som har 337 poeng. Så det betyr for å lede den, så kan du skyte til 97. Da vil du hamne på 338 poeng. Men aller helst, Torunn, så må du bli 99 og helst 100 for å holde tritt med gutta. Vi anviser skiva til Torunn Hogstad. Og Torunn, hun starter med en 10,4. Så blir det 10,7. Og 10,5. Og 10,5. Og femte skudd gir 10,7. Sjette skuddet gir 10,0, akkurat så den henger innpå. Torunn, hun smiler litt grann av. Det sjuende skuddet, 10,6. Og så blir det åttende skuddet. Der kom det en nier. Der kom det en nier, Torunn. Da kan du ikke tape flere poeng. 10,4. Da ligger du an til 340 poeng, du også. Og du må ha en innertier på den siste for å kunne komme likt med Fred Gaute og Lars Edvards. Men så blir det 9,6. 339 poeng, og da går du opp i ledelsen i prinsessekampen. Men det er fortsatt Fred Gaute Årsanøy og Lars Edvard Dalsbø som leder om kongetittelen her på Nordnorsk Mesterskap. På skive nummer 16, der har vi Stein Hugo Berntsen fra Målselv, også han med utgangspunktet 241 poeng. For å være sikker på å gå i ledelsen, så er det beste å skyte til 100 med en gang, Stein Hugo. Han starter med en 10,3. 10,5. Så blir det en 10,3 igjen på Stein Hugo på det tredje skuddet. Fjerde skuddet gir 10,9. Så blir det en ny 10,9 på Stein Hugo Berntsen. Og nok en 10,9. Serinnsamlingen på de tre skuddene der da. Og en 10,7 på det sjuende skuddet. Så blir det en 10,0 på det åttende. Du har han inne i hvert fall, Stein Hugo. Ligger han til å ta ledelsen for en 10,5. Og siste skudd gir 10,2. 100 poeng med 6 innertiere på Stein Hugo Berntsen. Og 341 poeng og går dermed i ledelsen i klasse 3-5. Vi går videre til skive nummer 15, der har vi Arnt-Erik Aune ifra Veian, også han med 241 som utgangspunkt. Og da er det 100 med mer enn 6 innertiere, Arnt-Erik, som er gjeldende for at du skal kunne ta ledelsen i mesterskapet. Starter med 10,3, og så blir det sentrum. Og ny sentrum.
og en 10,7 på fjerde, og en sentrum også på femte skuddet, så blir det en 10,4 på sjette skuddet. Skudd nummer 7, 10,8, vi vet at du må gå i 100. Skudd nummer 8 blir en 9,8, da er det Sten Hugo Berntsen som vil fortsette lede. Så blir det 10,9 på Arnt Erik, og 10,1, 99, 340 poeng, og også 6 innertiere. Det betyr at du går inn på en delt andreplass bak Sten Hugo Berntsen, sammen med Fred Gaute Årsanøy og Lars Edvard Dalsbø. På skive nummer 14, Tore Johan Østerdal fra Røvassdalen, 241 poeng har også han, må skyte til 100 for å kunne gå alene i teten, og da mener vi også at du må ha 7 innertiere. Starter med en 10,1, så blir det 9,8, da har du tapt for Sten Hugo Berntsen. Sten Hugo Berntsen vil fortsatt lede, men vi skal følge med. Du kan fortsatt få 340 poeng, du Tore Johan. 10,4 på det fjerde skuddet. Skudd nummer 5 gir 10,7, har to initierer til nå. 10,3 på skudd nummer 6. Skudd nummer 7, så blir det 9,7 på det. Og da, Tore Johan, går du også bak Fredrik Gaute og Lars Edvard, og også bak Arnt Erik. 97 poeng for Tore Johan Østerdal. 338 poeng blir det på deg. Det er altså fortsatt Sten Hugo Berntsen fra Målselv som leder med 341 poeng. På skive nummer 13, Bård Johan Furnes fra Bodø Østre. Har også han 241 poeng som utgangspunktet, må skyte til 100, og 6 innertida, da kommer du likt med Sten Hugo, med 7 innertiere, så tar du ledelsen alene. For 10,6, da starter han med sentrum. Og for en ny sentrum på skudd nummer 2, så er det skudd nummer 3, som er 10,4. Det holder fortsatt til å kunne ta ledelsen hvis du fyller med 10 her. 10,4 på det fjerde. Skudd 5 gir 10,2. Skudd nummer 6 gir en sentrumstier. Da har du 3 sentrum, og det betyr at du har 4 skudd igjen. Du må ha alle de i innertiden hvis du skal kunne gå opp i tet alene. Så blir det en 10,4. Da ligger du an til å havne likt med Sten Hugo Berntsen. Så blir det en sentrum. Så blir det en sentrum også på skudd nummer 9 på deg, Bård Furnes. Da må du ha sentrumstier på det siste skuddet. Men det ble en 10,2. Fantastisk skyting allikevel. 100 poeng. 341. Men med 5 sentrumstier av. Fortsatt Stein Hugo Berntsen fra Målselv skytelag som leder nordnorske mesterskap. På skive nummer 12, Bengt Bratland fra Kværfjord skytelag. Har utgangspunktet 242 poeng. Skyter 100, så går du alene i tet. Skyter 99, så må du ha 7 av de tirene til å være innertier, Bengt. Vi starter anvisninga. Skudd nummer 1. En 10,0, akkurat som henger innfør, men den er god nok. Så blir det en 10,2 på Bengt. 10,4. Og der kom det en sentrumstier. 10,5, så er det skudd nummer 5. 10,7 på den. Da ser det ut som at du kommer litt lenger opp og inn i skiva. Men så blir det en 10,1 på det sjette skuddet. Det holder fortsatt hvis du går i tiere. 10,9 på det syvende skuddet. Skudd nummer 8. 10,6. Og du må ha... Ja, du er faktisk nødt til å gå i tiere nå. Kan ikke tåle nier, for da går du bakom Sten Hugo Berntsen. Så blir det 9,6. Og siste skuddet blir 10,1. 99, 341 også på deg. Men med... På Mr. Bengt Bratland så blir det 4 innertiere. Så det er fortsatt Sten Hugo Berntsen som leder med 6 innertiere og 341 poeng da. Foran Bård Johan Furnes 341 med 5 innertiere. Og Bengt Bratland nå med 341 poeng og 4 innertiere. Fortsatt Sten Hugo Berntsen som leder.